på Søve så er vi to ansatte, så da kan vi gjøre ting litt på en gang. Og min oppgave er å gi melk til kalven før jeg går i gang med melking av kuen. Gå inn på melkerommet og starte opp og jage over dyra og komme i gang med melkinga raskt og effektivt. De spiser mye forskjellig. Det er jo gress som er hovedbestanddelen av kuas mat. Og så har vi også da kraftfôr som vi for å komplettere rasjonen for at kua skal få alt det den trenger av næringsstoffer og energi. Det første vi gjør når vi får melka inn på huset her, altså den kommer inn i tannbilhallen. Den kommer flere ganger om dagen, så altså den kommer hver dag. Før melka slippes ned, så tar de prøvene inn på bakdokantrommet. Snapptest, antibiotika. Og hvis alt er bra, da kan melka slippes ned videre på dropptanker. Jeg har et skap her som er... Har vi kartonger så til det går ut på dato, sånn at vi har referanse hvis vi skulle få kundeklage. Så her lagres melka ved 6 grader, litt høyere enn det som man skal ha i kjøleskapet hjemme. Og så tester vi ved 6 grader, da det går ut på dato. Og da tester vi både smak og bakteriologisk. Da tar jeg en liten rask tur inn til prosessen. Måten vi gjør det på er at da varmer vi opp melka sånn at de bakteriene dør. Og det kalles pasteurisering. Og det gjør vi med all melk som går gjennom anlegget her. Så vi kan garantere at ikke noe melk som har sykdomsfremkallende bakterier kommer ut fra anlegget her. Når melka er blitt tappet på kartong, så blir den puttet på brett og i konteinere, som kommer gjennom et hull i veggen fra tapperiet og inn på lageret her. Da er den klar til å pakkes til kunde. Og står lagret her på lageret, som ligger på en mellom 2 og 4 grader hele tiden, slik at holdbarheten og kvaliteten skal være best mulig.